Vi skal nå snakke om kondrosarkom, som er en malign bryskdannende tumor som er relativt vanlig blant maligne tumorer, som utgjør ca. 25% av alle primære maligne tumorer. Den ses vanligvis hos eldre pasienter og i lange rørknokler. De kan være primære, altså de novo tumores, eller sekundære på grunn av malign transformasjon av osteokondromer eller enkondromer. Klinisk gir de samme symptomer som osteosarkom eller Ewing-sarkom med lokal hevelse, palpabel masse og lokale smerter. De er vanligvis store masse, altså større enn 4 cm ved diagnosetidspunkt. Vanlig lokalisasjon er lange rørknokler, det er bekken, det er kosta og eventuelt kolumna. De viser aggressiv, de har aggressiv natur med vanligvis lytiske lesjoner og med kondroid matrix. Det er bred overgangszone, og det er spist utseende. De kan ha det har ofte opp til 70% forkalkninger, enten i form av popcorn eller ring en ark forkalkninger. De fører til en dyp endosteal scalloping og gir oftest bløteskomponenter. På røntgen ser man også kortikalremodellering og en aggressiv periosteal reaksjon. Her er det et eksempel på et kondrosarkom lateralt i proximale tibia. En lytisk lesjon med popcorn-utseende eksentrisk beliggende forkalkning i tumor. Her er det ikke så mye uttalt periostereaksjon, men allikevel. Forkalkningen her gir mistanke om en malign lesjon. Her er en annen type, eller et annet eksempel også på en kondrosarkom. En osteolytisk lesjon med lett ekspansjon, og her ser man den som kalles endosteal scalloping, og med forkalkning med popcorn-utseende eksentriske tumor. Viktig å skille fra enkondrom, disse lesjonene. Fibrosarkomer er relativt sjeldne maligne tumores, som enten kan være primære, altså det oppstår de novo, eller på grunn av malign transformasjon av andre tumores. De er i samme familie som malign fibrøs histocytose, men må skilles fra den. Og MFH er egentlig en del bløte malign tumor av bløtcellene, en av de mest vanlige. Fibrosarkomer ses gjerne i alder fra 30 til 60 års alder. Det er på røntgen så vises de også som destruktive og aggressive lesjoner med bred overgangszone og av og til ekspansive. De har også bløteskomponenter, men er uvanlig med periostereaksjon. Det er også slik at man kan se bensekvester innen tumoren. Her er det en delvis sklerotisk og delvis lytisk lesjon i proximale tibia med bløtdelskomponent på medialsiden her, og hvor histologien viste at det var et fibrosarkom. Myelomatose, eller myeloma multiforme, er den mest vanlige maligne bentumor hos voksne, som oppstår i den røde benmargen på grunn av en monoklonal proliferasjon av plasmaceller. Når det er utseende, så er det stort spekter av forandringer man kan se. Det kan ses både disseminerte, velangrensede lytiske lesjoner, bunched out lesjoner. Det kan være diffus osteopeni, det kan være store, solitære osteolytiske lesjoner, eller til og med osteosklerotiske lesjoner i en liten del av tilfeller. 70% er diagnostisert i alder mellom 50 og 70 år, og det er dobbelt så stor risiko for menn enn hos kvinner.
Når det gjelder symptomer og kliniske funn, så det smerter mest vanlige symptom, og av blodprøver man kan se anemi, og det kan gi være årsak for nyresvikt og patologiske frakturer, selvfølgelig på grunn av destruksjon av ben. Vanlig lokalisasjon aksialskeleton, og så det appendikulær. Det vil si kolumne og bekken mest vanlig affisert, og så kosta, kranium og skulder og andre rødklokker kommer etterpå. Tidligere tok man røntgen totalt skjelett når det var spørsmål om myelomatose. Nå tar man vanligvis CT myelomatoseprotokoll som tas helt fra issen og ned til midtre del av leggene. Man har også begynt med MR totalt skjelett i de tilfellene hvor CT negativ. På røntgen og CT ses den vanlige disseminerte typen med multiple, ovale og velavgrensede lytiske lesjoner med endosteal scalloping hvis de ekstenderer til cortex. Man ser også en generalisert osteopeni, og DIF-diagnose metastase, selvfølgelig. Her ser vi multiple små runde lytiske lesjoner spredt i kranium. Suspekt på myelomatose. Altså. Her et tilfelle i proximale femur med en stor osteolytisk lesjon med endosteal scalloping her på medialsiden. I tillegg det flere mindre lytiske lesjoner i margen av proximale femur. Enda et tilfelle av myelom, en solitær lytisk lesjon i frontalbenet med en stor bløtdelskomponent. Og til slutt skal vi snakke litt om metastaser, som egentlig mest vanlige maligne tumorer hos voksne over 40 år. De er vanligvis multifokale, sjelden solitære. Vi ses oftest i lange rørknokler, i kolumna, i bekken, ribben eller kranium. 75% av alle benmetastaser stammer fra kreft i prostata, i lunge, i nyre eller i bryst. Hos barn det neuroblastomer, retinoblastomer og rhabdomyosarkomer som gir skelettmetastaser. Benignt utseende lesjon, særlig hvis den sklerotisk hos eldre, hos mennesker over 40 år, alltid suspekt på metastase. De fleste lesjoner osteolytiske og stammer fra nyre, lunge, kolon eller melanoma. Av de sklerotiske kommer vanligvis fra prostata eller bryst. Brystkreft kan gi både sklerotiske og lytiske lesjoner. Karsinoider gir også sklerotiske lesjoner. Her et eksempel på en sklerotisk lesjon. Litt dårlig avgrenset og lavere tetthet enn en kompakta øy. Så man må være obs på å ikke kalle dette for en kompakta øy eller et enkondrom. Særlig hvis det gjelder en pasient som over 40 år. Så dette viser seg å være brystkreft metastase. Og her det multiple, altså spredte metastaser i bekken og proximale femåra. Sklerotiske lesjoner hovedsakelig, men også noen få lytiske. Dette viser seg å være prostatakreft.